øke trusselen mot Norge, slik dere ser i dag. Russiske handlingsrommet øker mot Norge. Russisk intensjon ser vi ingen endring i. Så på militærtrusselen, så den øker ikke. Men vi ser at vi har et mer selvbevisst selvhevende Russland, som vår nærmeste nabo, som skaffer seg handlingsrom og nye våpentyper som gir de mulighet til å være, agere på andre måter enn vi har sett før. Kan du si noe mer konkret om hvilke metoder og verktøy som det er? Det vil jeg komme tilbake til senere i dag i en annen setting enn denne her. Men vi ser en mer fremoverlent holdning fra russisk aktivitet i områdene som vi har sett på mange timer. Mm. Dere nevner spesifikt etterretning mot norske mål. Mm. Hvordan er økningen på det området? Jeg tror PST har redegjort ganske godt for i sin trusselvurdering, så den vil ikke gå noe nærmere inn i hva vi deler PST sitt syn. Mm. Kan du si noe mer om de påvirkningsoperasjonene på norsk jord som dere nevner i årsrapporten? Ja, jeg ønsker ikke å gå konkret inn i det nå, men vi ser jo at det aktivitet mot norske aktører i det norske samfunnslivet. Det sosiale medier og sånne ting som blir brukt. Vi ser en rekke utlandske eller mediehus i utlandet som også produserer ett syn. Og dette er jo svært komplisert selvfølgelig. Noe av det er lovlig politisk-diplomatisk aktivitet. Noe av det er rett og slett litt forslitt uttrykk. Falske nyheter som er ment for å skape usikkerhet og ustabilitet hos andre. Mm. NRK har en sak om at etterretningstjenesten i Norge innhenter metadata via sine avlettingssystemer. Det er en sak som dere har, der har det vært mye diskusjon i etterkant. Hvordan går dere frem for å sikre de lovhjemlene dere mener er nødvendige for å få plass? Nå har norske regjeringer startet lovarbeidet for å modernisere og oppdatere norske etterretningsloven, som fra 1998 har skjedd mye innteknologi på den tiden. Så vi får følge med hva regjeringen har kommet med av lovforslag. Vi som tjeneste også ønsker en ny etterretningslov som er mer presis. Så vil jeg jo peke på at tjenesten, slik vi ser det, i henhold til paragraf 3 i dagens lov, og det er jo tross alt den loven vi har, vi må forholde oss til, og ikke den vi skulle ønske vi hadde, eller en eller annen mulig årsak ønsker å ha en annen lov, så er det vi driver med lovlig, det er det lov å samle inn metadata, også på norske aktører, i henhold til paragraf 3 i kommunikasjonsluftsnittet. Det er ikke ulovlig, og det er heller ikke brudd på europeiske menneskerettigheter, slik vi er. Og så er det jo sånn at EOS-utvalget har full tilgang til alle våre systemer. De kan søke fritt i alt, og vi har aldri hevdet at vi har brutt noe som helst lovhjemmel eller driver overvåkning av norske nordmenn på norsk jord. Og jeg vil presisere også at vi har ingen liste over nordmenn i Norge som måtte kommunisere over satellitt. Nei, men dere har samlet det metadata om norske statsborgere på norsk jord? Nei, det har vi ikke gjort. Vi samler inn metadata på trafikk som går ut av landet eller inn av landet. Og i den grad det går ut av landet og vi fanger det opp, så er det på helt bestemte mål som vi allerede har lovhjemmel til å følge. Er det uskyldig trafikk, så blir den ikke sett på og blir slettet umiddelbart. Vi fører ingen sånne liste som NRK hevder at vi gjør. Okay. Er noe av den metadataen som er samlet inn delt med andre lands- og etterretningsorganisasjoner? Vi kommenterer aldri hva vi deler med andre eller hvem vi samarbeider med ulike tjenester. Hva er de viktigste verktøyene etterretningstjenesten ønsker seg i året som kommer? Ja, vi ønsker jo å følge med i den teknologiske utviklingen, enten det er en åpen teknologi eller militære kapasiteter, som er veldig viktig, gitt at vi er nabo til et stormakt som Russland. Vi ønsker også muligheten til å følge utenlandske etterretningsorganisasjoner som opererer i det digitale rom, og også ha en økt evne til å følge terrorister som opererer i det samme rommet. Takk. Det var det vi hadde av spørsmål til leder i E-tjenesten fra Oslo.